til dette arrangementet som vi har kalt Arven etter Videberg. En titel som kanskje har, man kan tolke på veldig mange forskjellige måter. Et spørsmål, hva er Arven etter Videberg? Og så videre, det skal vi komme inn på. Det er i hvert fall det første arrangementet i en serie som norske grafikere skal ha. Utover høsten, og det kommer til å være til før jul, og videre. Hvor vi vil sette fokus på grafikk, og hvordan vi forstår grafisk kunst. Jeg kan også si at som dere ser, så filmer vi dette her. Så hvis det noen som ikke vil være på det, så må de... det gjør vi i hvert fall, så, for det greit for alle. Det er også sant for å gjøre dette tilgjengelig, for at dette er tenkt som en ressurs i forhold til den faglige diskusjonen rundt grafikk, som man kan referere til senere i en pågående diskusjon som vi håper å lære rundt grafikk. Nå sitter vi i midtstilling med Frans Widerbergs tresnitt. Og i kveld nærmer oss disse arbeidene, er betydningen av dem, og samtidig utlede fra det, eller bruke den anledningen til å fokusere på grafikkens rolle og betydning. For å si noen ord om det siste først, for helt kort, altså det er mange måter å nærme seg spørsmålet om grafikk. Hva er grafikk? Man kan jo nærme seg ved å ta utgangspunkt i de store kunstnerskapene, sånn som Widerberg sitt, hva er det ved det som er viktig for oss? Hva er det ved det som føles levende og aktuelt? Å nærme seg grafikkens vesen gjennom den veien. Eller så kan man, en annen måte, kan også være å si hva er grafikk? Altså, det er en helt annen vei i og for seg, men som også kan være aktuelt. Hva er grafikk noe annet enn det vi vanligvis forbinder med grafikk? Hvis man ser på grafikkens lange historie, så er det jo veldig mye som har vært knyttet til grafikk. Boktrykk, og plakater, aviser, ting som har vært knyttet til forskjellige viktige politiske organisasjoner med partiaviser, aviser for grupper som har vært utstøtt i samfunnet osv. Så det er jo flere spor man kan gå inn der, så det er også en debatt som ligger på en forlengelse av det vi snakker om her. Men her er det altså Widerbergs kunst som er utgangspunktet for samtalen, spesielt også tresnittene, som på en måte er samlet her på første gang også i denne utstillingen her. I hvert fall fra 80-tallet fremover så er det nesten alle som er her. Denne kvelden her kommer til å følge følgende opplegg. Vi har innledere her, som vil si noe først, og så blir det åpent for en diskusjon etterpå. Og aller først, så jeg vil bare gi en kort introduksjon av alle sammen her, før vi begynner. Først så vil Frans Widerberg si litt grann, han vil også kanskje si noe etterpå. Og så skal Dag Hofseth ha en innledning, som er professor på avdeling på grafikk ved Kunsthøgskolen i Oslo. Og så er det Holger Kofod, som er teoriansvarlig ved kunstfag ved Kunsthøgskolen i Oslo, og som har forhold til Frans Widerberg sine arbeider, som skal også gi en innledning. Og så etter det så er det Rikard Nygaard, som er grafiker og styremedlem i Norske Grafikere, som også skal si litt. Og til slutt så er det Kristian Skylstad, som er bildekunstner, som vel ikke i utgangspunktet oppfatter seg selv som grafiker, men som allikevel har et forhold til grafikk, og som skal ha en innledning. Så da tror jeg, rett og slett, at vi kanskje kan gi ordet til Frans Widerberg, og Frans, du kunne si litt om arbeidet dine, og hva var det som var viktig for deg med grafikk, altså hva er kjernen i disse tingene, hva er det som er essensen av dette for deg? Hei, det er meg. Du, jeg kan ikke si akkurat med kjernen i grafikk og sånt, det vet jeg ikke. Den er
Den her boka her var laget tresnitt til andre, til Oscar Wilde Salmé, som var oversatt av André Bekke. Og det, der fikk jeg i oppdrag i 1960 eller 1970, og så lage noe til Salmé. Så laget jeg den, og nå ser jeg, det var bare så fint. Og der ser jeg, det var den der fem der, sort-hvitt trykkene, som jeg laget av skar og snittet, sånn. Det var det første jeg laget. Og siden har det hengt ved meg, altså. Den debuterte meg i 63, Østutstillingen. Så siden, det har liksom slått an tonen, og siden er det blitt varianter av det, enten med litografier, eller tresnitt, eller raderinger. Ja. Så det er ikke noe mer egentlig jeg kan si. Her sitter en professor, en vitenskapsmann, om kunsten. Så derfor så, det er ikke stort jeg kan si om det teoretiske, mer enn det, men jeg nesten ikke vet selv. Jeg bare gjorde det, ikke sant? Mens de, altså, har tenkt tanken omkring det. Og derfor så gir jeg nå ordet videre til dem, til en av dem, til en av dem. Ta ham. Ja. Det er en teoretiker. Han kan sitte sin løsdag på en vei. Takk for det.